här ska vi sitta i en tur. Nej, jag står bak här och kaffe. Ja, det är så. Nej, ja. Ja, är du jag klar? Jag tror vi är klara nu. Jag tror... Ja. Du må... da går vi då. Är du klar? Ja. Ser du med? Nej. Jeg heter Martinus. Jeg heter Markus, og dette er vår historie. Der ja. Nå filmer jeg. Dere er på tur nå da? Ja. Er du spent nå? Ja, veldig. Vi er snart i Oslo. Og da skal vi feire på hotellet. Da finne rom og sånne greier som pappa har ord på. Det føles ut som en evighet siden vi var 10 år og dro til Oslo med pappa. Det litt gira. Jeg tror vi avslutter. Dere helt fjern. Nei! Jeg husker vi fikk vår første mobil der, og det var helt fantastisk å ligge på hotellet i Oslo. Pappa, ja. Jeg bare lurer på en ting. Kan du filme når vi ferner heisen, for det er så fint der? Ja, ok. Ha det! Den turen forandret hele livet vårt. Etter MGP Junior så fikk vi liksom smaken til å drive med musikk. Og etter noen år hadde vi lyst til å satse på dette. Vi hadde lyst til å stå på våre egne ben. Og i 2015 så tok vi det første skrittet. Er du klar på Oslo? Yes. Det blir kult. Nice. Nå skal vi i studio og synge for fullt. Det blir kjempegøy. Vi skal blant annet henge med manageren vår, Jon, og pappaen vår. Pappaen kjører, og Jon setter til høyre. Heia. Hva skal vi gjøre nå, Jon? Spille inn nye låter. Oh yeah. Det gleder vi oss skikkelig mye til. Det blir gøy. Nå er vi på å hilse på gutta, da. Ja. Hei. Magnus, veldig hyggelig. Hei. Magnus, veldig hyggelig. Erik, er du klare for å jobbe litt da? Ja, det blir kult. Det blir morsomt, ass. Det blir kjempekult. Veldig, veldig bra. Takk for å bli min. I januar så dro vi jo i studio for å spille inn vår første plate som heter Hei. Gutta, hei! Vi har 40 minutter før dere må dra. Seriøst? Og da skal vi ha låta ferdig. Seriøst? Nei, ikke tipset sånn da. Markus, Markus! Nå må vi kjøre. Okay. Nei, ja. Fortell, hva skjer nå? Hvor er dere? Hva skal dere gjøre? Hva skjer? Et spørsmål noen ganger, kanskje. Nå er vi i... Hvor er vi egentlig? Fotostudio. Nå er vi i et sånt fotostudio, der vi driver og vi skal ha fotoshoot. Det blir bra. Kanskje vi skal ha på noe musikk igjen nå? Ja. Så er vi foran her igjen. Er det sangen dere har spilt inn i dag? Det her er bare, vet du hva en kisse er? Ja. Ja, det her er bare en sånn liten kisse av sangen. Ja, kult. Det
Hei ble jo kjempegodt mottatt fra mange. Og jeg husker vi var sykt stolte. Det var sykt gøy. Og så fikk vi vite at vi skulle opptre på VG-lista. Se hvor stor scenen er! Se hvor stor scenen er, da! Pappa, ser du? Shit, det er svært, da! Ta og ett for å legge på Insta. Tenk at du står her, da. Hvem tror du det er? Det er kanskje fans. Håper det. Vi skulle spille på Rådhusplassen for nesten 100 000. Det var helt vilt. Og vi tenkte jo at hvis vi gjorde det bra her, så kunne dette være, det kunne være vendepunktet. Vi gikk jo rundt backstage og skjønte jo ikke helt at vi skulle opptre der, for vi var jo bare 13 år. Det blir rått, da. Det håper jeg. Det blir spesielt dette, med så mange folk og sånn. Det blir spennende. Kan jeg bare sette deg her nå? Her er det 18-årsgrense, og vi bare glir rett inn. Thug Life. Hvordan er nervene? Jeg prøver ikke å tenke så mye på det akkurat, så bare liksom ha føtten på jorda. Man må ikke bli for gira. Det er viktig. Er du nervøs? Jeg prøver ikke å være overgira, sånn som dere sier. Jo. Men vi ser bare at det er litt sånn annerledes i forhold til de andre konsertene. Kjenner du deg litt selv? Ja, men det er liksom en annen konsert. Det vet du. Se hvor stor scenen er, da! Wow! Vi samler rundt 100 000. Jeg var jo veldig spent. Det var jo en helt uvanlig konsert. Det måtte jo gå bra. Det var jo sjansen vår. Her er de, Marcus og Martinus med Mystre på deg! Let's go, alle sammen! Yeah.
rett etter konserten så var jo jeg veldig sånn... Det var en utrolig fin og god følelse. Og, ja, det var veldig fint å se pappa. Klarer mer, du, Martinez? Ja, du, du gal? Hallo alle sammen, og velkommen til Trofors. På mange måter så lever jo jeg og Martinus et vanlig liv. Vi har en mamma og pappa, og så en lillesøster som vi bor med. Og du ser ikke du har i lekse, da. Jeg kan dette, mamma. Okay. To, tre, fire, fem. Ja. Jeg går i andre klasse, og jeg blir åtte, men jeg er sju, men jeg blir åtte. Og så liker jeg... Jeg liker Martinus best. Og Markus? Emma er lillesøsteren vår. Hun er jo egentlig sjefen i huset, vil jeg si. Fordi hun er jo veldig streng. Det er veldig sjelden at jeg får kos. Fordi når jeg spør om en klem, så er det som regel tomt. Ok, Emma, en klem. En klem. Men ellers er Emma en veldig fin søster. Hun er veldig streng mot oss, og ikke minst veldig morsom. Ja, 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 ja! Ja. Jeg er kulen! Gutta! Markus og Martinus er så dårlig! Markus og Martinus er så dårlig! Høy! Okay. Vi har en sånn regel at når guttene får en sekser i et fag, så, har de, så får de lov å bestemme i dag. Så i dag så har Markus fått seks i engelsk, og det er han som bestemmer middagen, og da blir det taco. Kan dere komme? Ja. Kjenner lukten av din gode nær. Pappa, du er så god. Thank you. Jeg tar med fatet. Ja, ta så dekk på til alle, da. Er det noen av dere som liker tomat? Jo, jeg fikk en sekser. Så da fikk jeg bestemt, og da ble det taco. Og da ble jeg glad. Hvorfor akkurat taco? Nei, fordi pappa hadde kjøpt inn taco allerede, så da ble det taco. Ha godt, Emma. Hvor er jeg setter han? Pappa setter han. Der. Til venstre, for det er Emma. Ok, hva tenkte dere? Jeg tenkte at det her blir en lang dag. Vi er juni, folkens. Vi er sommer og sol. Og her kommer den splitter nye låta til Markus og Martinus, Elektrisk.
hadde dere noen gang forestilt dere at det var sånn det kom til å bli? Aldri i livet. Jeg synes det er bare helt rått, og jeg håper det virkelig fortsetter sånn. Neste år skal de også prøve å fylle Oslo Spektrum. Tror du at dere klarer å fylle Spektrum? Det er 8000, så skal jeg svare helt ærlig? Nei. Hvis det skal skje, da er det et mirakel, mirakel, mirakel. Martinus, hva er det som har skjedd? Jeg vet ikke helt, men Golden Circle er utsolgt på 5 minutter. Golden Circle-billettene er utsolgt på 5 minutter. Oh my God. Dere er helt crazy. Dere er herlig. Dere er best. Da har vi fått en ny rapport her. Se her. Her står det. Alle sittende er tatt. Et kvarter så hadde vi solgt 3100 billetter. Oh my God, det er sykt. Utsolgt. Vi er utsolgt. Der står rett mot dem, kjæft. I Spektrum er det plass til 7500. Etter en time så fikk vi vite at Spektrum var utsolgt. Det er helt sykt. En time bare. Det er helt sykt. Jeg er ikke klar over at det har skjedd enda. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er helt sykt. Vi fikk utsolgt billetter, Markus. Jeg vet, det er dritkult. Å, jeg er så glad. Ja. Hvorfor må jeg se det sånn? Nå skal vi få Dagsrevyen. Du kjenner sikkert igjen han der. Men hva er drømmen deres da? Drømmen min, ærlig talt, det var jo å ha konsert i Oslo Spektrum. Og det skal jo vi. Ja. To utsolgte konserter der. Så det gleder jeg meg veldig mye til. Jeg har en overraskelse. Nei! Jeg har ikke ord. Se! Gull, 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 platina, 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 platina. God jul! God jul og godt nyttår! 2015 var jo et helt utrolig år. Fra å spille inn et album til å selge ut Spektrum. Vi tenkte jo at dette er høydepunktet. Vi visste jo heller ikke at vi skulle få oppleve så utrolig mye mer. Det er nesten som en drøm som har blitt til virkelighet. Thomas og Harald, here we come. Det var jo første gangen vi skulle synge en engelsk låt live. Jeg er ikke varm i det hele tatt. Nei, Martinus, ja. Rett og slett hos i stemmen.